Den storyen startet med at jeg stjal en BMW. Så fikk jeg koblen, så sa det pang. Og der sto snutefang. Ja, det ble glatten, det ble over natten. Så kjørte de meg til seg. Mitt andre hjem, en vandre hjem, for mange menn. For mange menn, også grisemenn. Det er jo ikke de vise menn. Og når jeg kom frem, sa de at jeg skulle kle av meg. Men jeg sa nei, ikke meg. Ikke faen, du får ta på meg.